Ja, vi er på side 3 i elektronikkheftet. Her skal vi se på en krets som lager lyd. Her er det batteri, fast bryter, ledninger, trykkbryter, og så er alt koblet sammen her med en IC-krets nummer 21 som kan lage musikk. Den IC-kretsen den har programmert inn i seg musikk. Den har lagret musikken inni her og kan da spille den av når den blir koblet til riktig. Da har vi da en høyttaler her. Hvis vi skrur på strømmen så vil det her skje. Hva Lisa gikk til skolen. Hva skjer det? Jo, da spilles musikken av en gang til. Og i stedet for å bruke den trykkbryteren her, så kan jeg jo bruke magnetbryteren. Eller en lysfølsom bryter, motstand, en motstand som er følsom for vann, som vi har her, eller en motstand som er følsom for lyd her. Jeg kan klappe det her i gang. Det kan kanskje være mest interessant å se på akkurat nå, så først kobler jeg den ned. Da sier vi takk til meg, for jeg var jo helt på jordet der. Skal vi se. Tar vi den løs. Og så setter vi den her mikrofonen i stedet. Vil musikken spilles av til å begynne med når kretsen blir slutt. Og så slutter musikken å spille. Der slutter den å spille. Og nok at jeg begynte å snakke, så skrudde den seg på igjen. Nå skal jeg være stille etter den her. Nei, det får mye lyd i rommet. Dette blir litt dumt. Jeg får prøve å gjøre det. Den som kanskje kan være litt vanskelig å forstå, det er den her med motoren. Ja, nå spiller den jo bare stansen, det her var ikke noe. Så vi kan bruke denne kretsen til å demonstrere bruk av ulike ting til å aktivere en krets som lager lyd her. Vanlig bryter, trykkbryter her. Mikrofon som er lydfølsom. Denne bryteren som er vannfølsom. Den der er følsom for lys. Her er en magnetbryter. Og vi kan også bruke motoren her borte som en bryter.